ikke svare på sted. Jo, det gjerne. Jævla. Satan da! Trenger du ikke den gode utdannet? Nei. Det er jo løye, som sagt. Jeg tror at det er løye, det er sant. Men, Hva mener du da? Det er jo rimelig nær. Oi, hva? Ja. En gang til meg, ja. Den er du jo. Du er sannsynlig god. Oi! Åpne da. Jeg fikk det? Ja, så gjerne. Det er så jævlig. Leser du den høyt? Ja. Jeg er ikke mor, Ross. La oss ringe på en tilfeldig dør og få high-five for den som åpner. La oss bli mumifisert i passfolie, lagt på trapp og få en tilfeldig hus. Så ringer vi på da. La oss kysse en fremmed person på skinnet. Det er da for nye venner, da. Hei. Vil gjerne gi deg jobbe. Ok. Gjerne skal du ha igjen en high-five. Hvorfor det? Jeg har lyst. Hva er det for? High five. Kan jeg få en high five? Du jobber det. De er helt friske og fine. Nettopp slutt på Rema. Hos deg. God sommer. God sommer. Bare fram det. Jeg har aldri hørt Lars holde kjeft så lenge på en gang. Det var fullt tydelig, da. Jeg er så svær, da. Se deg kult. Å, herregud. Å, gratis. En jævlig gikk av det høyeste. Å, satt. Det er søkt. Lars spiser. Ja, Lars deler matpakken sin med en hjemløs. Da må du kjøpe deg en matpakke. Lars spiser 5 cheeseburger fra McDonalds på 5 minutter. Du snakker om de små. Ja. Lars med munnen full av mel. Lett be. Lett be? Ja. Jeg trenger mat. Ja. Men da må det være mulig for at drikker meg. Jeg utfordrer deg på C. Ja, jeg tar den. Greit. Bare kjøp mer her. Oi, oi, oi. Jeg tenkte noe på en jævla skeptisk kru. Ok. Mer ut i asen. Kom igjen. Kom igjen. Lars ble sminket på bodyshop. Du får ikke gjøre noe annet der før du kan gjøre sånn. Lars våkner gjennom en utstillingsstopp i en butikk. Lars viser frem sin favorittstilling og orgasmefjes. Vi skal vist det. Ja. Ja. Godt at mange kan se på nå. Ja, da tar stolen litt lenger ut. Ja, der skal du sitte. Ja. Skal jeg bare gå og svaske hendene mine? Ja, det er du. Du tar stolen litt lenger. Ja, litt mer brunere vekk. Litt sånn gamle kvese her. Og så litt mer ferdig. Nei, jeg må bare ha så mye. Men tenk litt lyfter og litt øyne. Jeg har opp 7 poeng, må jeg ha et leder gjennom. Nei. Det er så bra ut. Men lektene, det blir ikke litt femi det gjennom, eller? Nei. Nei, jeg vet ikke, altså jeg skal bare. Det gjør ikke. Nei. Spennende. Du trenger meg, altså. Hva styrer ikke?
så far om det blir litt premie, det går an. Litt. Ja, det bør det gå an. Jeg tenker litt mascara på skjeggen, så. Hva synes du om det? Nei, det har blitt litt godt, men det... Du må ikke høre med deg nå, da er de litt sånn useriøse. Ja, litt sånn rosa, så du ser ikke det. De er litt useriøse. Men jeg stiller veldig pris på det. Ja, så kjekk. Så kjekk. Finner du med Lars med en gang? Hæ? Er du nylig, Lars? Det kunne han, ser du. Det hadde jeg for deg som sa det. Nå var det fine. Nei, jeg synes det var det. Oi, oi, oi. Det var en sånn dag, det. Stryk da. Ja, det er det. Fantastisk. Ja, det er helt optimalt. Var litt rett. Ja, det er ikke det. Var det ikke litt femi, synes du? Nei, det synes jeg ikke. Det er ikke bare vanen. Det er jo stor jo. I kjempeplass. Ja, tusen takk skal du ha. Og ta betaling med deg. La oss se på medarbeideren på kondomeriet med å selge en annen til Vigekrim. La oss klippe opp klienten med fremmed. La oss fortelle en tilfeldig på Vigekrim selv om damen liker stille. Hei, du, jeg kommer til å glade mannen. Får du tid et par minutter? Du, jeg lurer på hva du synes om liker stille. Hva synes du er bra med det? Hva synes du er bra med det? Jeg synes det er en veldig kontakt, men jeg liker ikke det. Du liker ikke det på deg, nei? Du synes at damer skal være hjemme på kjøkkenet? Nei. For damer skal vel egentlig være hjemme, skal ikke det? Nei. Men sånn som jeg oppfatter det. Men i kvotering mener jeg at det blir feil, for da ser du uvirkelig på kvinner som trenger hjelp for forskjellige jobber. Men kvinner trenger hjelp til å få forskjellige store stillinger, gjør ikke det? Jeg synes jo at damer egentlig burde være hjemme, passe unger, lage mat og de tingene der. Er du ikke enig i det? Men hvem skal du få samfunnet og holde jul igjen? Hvem skal opptre ungerne? Ikke det damene sin jobb? Jeg tror det er ansatte damer. Ja, damer altså. Ansatte barnehager. Er det ikke best at damene er i barnehager? Det er best at det er. Ja, det beste er damer i barnehager. Ja, også er det beste at damer er hjemme. Det er best, men jeg tror det er en logisk greie. Det er faktisk greit. Nå skal hive på ståligge, ikke sant? Men jeg mener jo at det er riktig at damer tar skatt. Middagslaging, huslask, kleslask, de tingene der. Nei, det er ikke riktig. Det er ingen som egentlig har lyst til å gjøre det, så det... Nei, men det er ikke best når damene gjør det. Nei. Det blir best da. Så du kan mannen ta bilen, båten, de tingene der, ikke sant? Det var ikke der samme. Det var ikke der samme for 50 år siden. Nei. Jeg legger det bare for samme. Men nå har vi jo sånn at jeg satt med på en hel, det er ikke det? Ja, jeg tror det. Jeg synes at damene burde ta mye mer ansvar hjemme. Det er sikkert noe som er. Du er tjeninger. Du vil jobbe, du. Hva får? Det er det vi kunne forvente. Men vi sier det jo her også, da er det skuttfoten som skal vises. Det er ikke noen bilder av deg når du skutter. Nei, jeg har filmet. Sorry. Legg en plass. Ja, Lars viser teknisk finesse og skuddfoten sin med en fotball i en butikk. Lars går gjennom kvadrat med en dildo i hånden. Lars kjøper en krem mot soppinfeksjon i ovnen og påfører krem i skrem mens han er i butikken. Ja, men ikke det. Nei, jeg fatter at jeg ikke kan lade meg.